Da vi klar for ny tur. Straks avgang. Hei, Tundra. Du klar? Du klar til tur? Uff, det her blir tungt. Men nå vi klar. Innerst i kvernaksbåten. Så var vi i gang. Første del av turen gikk til Dalstua i Kvænangen, hvor vi skulle ligge i tre netter og jakte opp i Gerbet-området. Turen inn til hytta er bare ca. 2,5 kilometer i en vakker furuskog og en nydelig etappe langs elva. Etter en særdeles tørr sommer var elva utrolig lite, men det var veldig flott å gå der, og det var veldig fristende å ta frem en fiskestang og prøve litt, men det hadde vi nok ikke tatt med oss, så det ble ikke prioritert. Det er altså bra flott her. Fantastisk. Et par nye bruer var det dukket opp siden sist vi var her, og turen inn gikk kjapt og greit. Men sekkene, de var nærmere 40 enn de var 30, så det var noe godt at det ikke var lenger å gå. Hundene etter hvert ble ganske flinke til å krysse disse hengebruene, så det gikk veldig fint over. Og brua var fint laget, sånn at det var trygt og godt for dem å gå. Og bare 100 meter etter man har passert den siste brua, er man plutselig fremme ved hyttetunet. Der var det veldig, veldig fint. Rydda masse skog siden sist, og hadde et fint, stort og åpent område foran hytta. Og etter å ha kommet oss litt i orden, diska han bjørn opp med nydelig reinsdyrskjøtt, indrefilet og ytrefilet av rein, og masse godt tilbehør. Dagen etter bar det ut i terrenget, ut på jakt. I et nydelig terreng, litt mye vind, eller veldig mye vind til tider, og rypebeidet. Vi så vel en 15 rype, og et par av dem havna i sekken min. Underveis ble det noen fine pauser, og vi fikk kokt oss kaffe og spist oss litt mat, og ja, i det hele tatt nøyt turen. Når vi fant litt le og sånn, så nei, det var en kjempefin tur, og en del bær så vi underveis, mye bær, mer enn på mange, mange år, tror jeg vi kan si. Det var det stedet. Her var jeg lite, så det var ingen problem. Men
fordel med bare halvhøye sko og gjøre det likevel. Var det. Det dessverre litt dårlig med klipp og bilder fra den siste delen av turen, men den startet litt dramatisk med veldig kraftig vind, teltstangbrudd og rift i telt og så videre, men når vinden roet seg hadde vi det veldig fint, så vi fikk en bra avslutning på turen likevel.